Landsmøte, kjære alle sammen. Rundt omkring i hele denne salen så står det at alle skal med. Det må også inkludere noen av de mest sårbare iblant oss. Fordi barn som ikke har noen som kan ta vare på dem, som har flyktet fra krig og som kommer til Norge i jakt på trygghet, de må også med. Asylbarna er barn som kanskje har mistet søsken, og som ikke kan huske sist de så foreldrene sine. Alle her som kjenner et barn, de har en plass i hjertet sitt for et barn som lider. Det barna trenger, det er trygghet. De trenger noen som kan ta vare på dem, noen som kan hjelpe dem, og noen som kan hjelpe dem til å bli en del av samfunnet, slik at de kan starte livene sine igjen, og slik at de kan få være de ressursene de egentlig er. Jeg får en klump i magen av å vite at barn som har flyktet fra krig kommer til Norge for så å møte enda mer usikkerhet. For vi vet det at trygghet og stabilitet, det er mye av årsaken til at folk lykkes i Norge. Vi vet hvor psykisk belastende det er, for det kan være å gå rundt i uten forutsigbarhet. Vi vet hva som funker. Problemet er at vi ikke bruker denne politikken for asylbarna. Vi behandler dem til og med strengere enn voksne. Den situasjonen vi ser for asylbarna i dag er ekstremt alvorlig. Hver eneste uke forsvinner det i gjennomsnitt ett barn fra norske asylmottak. Og jeg forstår godt at de ønsker å flykte igjen. Jeg hadde gjort det samme. For alternativet, det er den fortvilelsen det er å ikke vite om du i morgen, om en uke eller neste måned kommer til å bli sendt ut av landet og tilbake til det marerittet man har flyktet fra. Vi som er her i denne salen, vi kan ikke forandre fortiden til disse barna, men vi har en mulighet til å forandre fremtiden deres. Noe finere enn det å kunne endre menneskeskjebner, det er knapt mulig for et medlem av Arbeiderpartiet å oppnå. Så kjære landsmøte, jeg har lyst til å gå ut av dette landsmøtet med hodet hevet, og jeg har lyst til å vite at jeg gjorde det jeg kunne. Og så har jeg lyst til å vite at en regjering med Jonas Gahr Støre som statsminister, det er en regjering hvor alle skal med. Takk for meg.